Ja, det spillet er vel så å si ferdig nå, det her spillet her. Man kan prøve det og teste det ut. Man kan endre på der tilfeldig tall, sånn at man gjør det mindre og større. Du ser at noen gang så setter den froskekongen seg fast, sånn som den har gjort her. Og det kommer mye av den tunga som henger ut av munnen på han, så man kan viske den bort. Jeg skal vise hvordan du kan gjøre det. Først stopper jeg spillet, så går jeg på froskekongen, og så trykker jeg på drakter. Og her har du da froskekongen, og hvis jeg trykker på plussene helt ned i hjørnet her, så får jeg opp et større bilde av frosken. Det blir for stort. Så trykker jeg på, for som du ser, så du har liksom ikke noe viskelær her. Så, og det er fordi froskekongen tegner med noe som heter vektorgrafikk. Så hvis jeg nå trykker på bytt til punktgrafikk, så får jeg opp viskelæret her borte. Jeg kan ta viskelæret og så viske vekk hele tunga med sånn. Jeg kan også gjøre en del andre ting med han, jeg kan jo. Men jeg orker ikke det akkurat nå. Sant? Så nå ser du også at her borte så har froskekongen ikke lenger noe tunge. Ok, går tilbake til skript, og så trykker vi på start igjen. Vi ser om det gikk bedre. Nå har han hengt seg opp bort i et hjørne der. Nå skulle jeg begynt å spille, for da, der har jeg en sjanse til å komme unna han. Kanskje jeg bare skal kjøre på, så håper at han ikke snur seg. Kanskje det der er en feil som er hver gang jeg prøver en gang til. Stopp, og så start. Nei, der kommer han. Stopp, og så start. Nei, her surrer han rundt. Så det var rett og slett bare det at jeg var heldig der. Så. Men hvis man visker vekk den her tunga til froskekongen, sånn som jeg visste, så vil i hvert fall froskekongen kunne bevege seg lettere uten å sette seg fast. Det står også i det her i den oppgaven at man kan ta også begrense rotasjonen til ikke roter. Det var jo noe av det jeg visste i sted. Hvis jeg trykker på i-en der, hvis jeg har ikke roter der. Se hva som skjer. Da bare uansett hvordan den beveger seg, så peker han i samme fjes i samme retning, kan du si. Og hvis vi har den her, at han bare roterer høyre-venstre, så ser du det blir sånn som helst. Satt han så fast igjen med beina denne gangen. Og det er jo en del, god del andre ting du også kan gjøre. Du kan endre størrelsen på ting her, og så har jeg foreslått at du kan også lage flere stjerner. Og kanskje telle poeng og vise poeng her. Men jeg skal ikke vise det akkurat nå. Det får holde for labyrintskriptet. Forklaring av det. Ok, takk for oppmerksomheten.